litt rundt og snuser på dette her. Er den verre inni? Har du begynt å smake søtt? Ja. Ja, da kan du vente noen sekken, så kommer vi bølge to snart. Ho, ho! Han blir verre og verre til lenger inn du kommer. Vær så god. Litt vatten, altså. Det blir litt fint. Tenk om du klarte å svølge den heil nå. Der, ja. Hva er dette laget da? Det som er greia her er at det er kanel. Det er sterk kanel, og det er... Vi kjente av det. Og så kjente jeg da at det var en flest som noen bare dro ut tennene, nei, tunga mi. Jeg hadde på bensin og tenne på. Så jeg stod på der. Men derimot Kevin, da var jo så lurer at han var to til det der sterke. Det var ikke bra. Det var noen sa det på videoen. Åh! Jeg tror jeg ble immun, jeg sa han. Og siden han smiler og smatter, og så bare ser du at han ser borten, og så bare... Bøtta, bøtta! Skriker han. Det har jeg gjort i dag, i hvert fall. Ja, det skulle gå ut. Men jeg er jo klart ferdig nå. Kevin, jeg er ferdig.
Tygg og svølg. Skål! Hæ?